Yes, nummer to. Ok. Strunkveko er en del av Jørn Hilme. Du var ikke om på hodepoenget. Jo, strunkveko er et... du må bare bestemme hva jeg skal si det. Ser jeg bra ut på håret? Ja, men... Ok, Strunkveko er et kurs i folkemusikk og folkedans, og det er en plass hvor ungdom møtes og spiller folkemusikk og danser, og det er veldig kjekt. Og på Strunkveko så møter man veldig mange andre ungdommer som er interessert i det samme, og ja, som man kan finne på veldig gøy. Ser du gutten, hvordan du kasser, er du rød inn, en sprek og god, er du våken? Lære litt mer detaljer og gå videre fra de basic tingene da. Ja, vi jobber bra og lærer ganske mye da. Er du stille enn ganske vil, vil du synge med krull og prill, er du kråke enn syng for to. Det er jo både spilling, fele og dansing, men sosiale er det også. Ja, det synes jeg også. Ha det gøy med andre og danse. Ja. Det er kjekke gutter her. Ja. Det er sant. Ja, det er jo det. Inn i kiosken ser deg lade, liggen syk semmet på strunkeblod. Er du vaken i det killer kro? Sa du la og da, sa du da, sa du la og da, sa du da, sa du la og du la og du da, sa du la og da. Hvis du er interessert i kjekke gutter, folkemusikk, folkedans, og folkedans, så må du komme til Strunkeveko. Du kommer ikke til å angre det hele tatt, for det er nye venner med en gang. Ja. Og det er den beste uka i sommerferien, egentlig. Vi vil gjerne at du skal være med på Strunkeveko neste år. Danse moro.